Mobilitetsprat. Om smartere, sikrere og bærekraftig transport. Med Jenny, Ragnhild, Trond og gjester. Hei og velkommen til Straightforward igjen. Vi har jo hatt vår videocast nå en stund, men nå har vi også lansert podcast. Og det er takk til Espen Nilsen fra Troms og Finnmark fylkeskommune, som tok kontakt med meg og sa, du Jenny, og quote på nordnorsk dialekt. Vi kjører så mye her oppe i nord, og da må jeg ha litt faglig input mellom møtene, så kan jeg ikke få det som podcast. Det er litt farlig å se på YouTube. Selvklart, selvsagt, Espen, det fikser vi. Så nå finnes alle episoder også som podcast, så kan du laste ned det på Spotify. I Straightforward snakker vi som vanligt om alla mobilitets- och transportutfordringar och möjligheter och barriärer. Vi går in på tema som framtidsutsikter. Det är alltid lika spännande att snacka om autonomi och automation. Var är vi på väg och var tar Norge också en del i detta? För vi ligger ju långt föran. Vi snackar om standardisering, industrialisering och teknologi. Och vi önskar att ta upp tema som inspirerar och bidrar till ökad kunskap bland dere. Idag har vi med oss i studio ledare för transport- och kommunikationskomiteen, Erling Sande. Han är politiker för Centerpartiet och stortingsrepresentant för Sogn och Fjordane. Vi gläder oss att höra mer från han och det är Ragnhild Wahl från ITS Norway som intervjuar han. Så nu ska dere få höra på två av mina favoritdialekter från Norge och vi gläder oss. Varsågod! Straight forward. Takk skal du ha, Jenny. Jeg er altså Ragnhild Wahl, jeg er direktør for forskning og innovasjon i ITS Norway, og har den store glede av å få prate en halvtimes tid med deg, Erling Sande. Du er jo ny leder av den nye transport- og kommunikasjonskomiteen, og det er jo alltid spennende med en ny komité, og det er jo alltid spennende med nye ansikt i den type roller. Så før vi starter, kan ikke du si litt om deg selv. Hvem er du, og hva motiverte deg til akkurat det her? Ja, det kan jeg godt. Erling Sande heter jeg, ja. Jeg er fra Bremanger opprinnelig, kystkommune i Sogn og Fjordane, og så bor jeg nå i Gloppen. Så det er den geografiske plasseringen. Og så har jeg jo da en utdanning fra Universitetet i Bergen, som en gang sikta mot en lærerrolle, og så vart litt politikk i staden tidlig i livet, og så har jeg jobbet litt i energibransjen, og så har jeg nå returnert til politikken da. Så det er helt sånn kjempekort min reise frem til dette. Og hva som inspirerte meg, for det første synes jeg jo det å være med og påvirke samfunnsutviklingen, det er jo en driver, og har vært det for meg alltid. Og det å få jobbe med transport og kommunikasjon er spennende, fordi at det er så grunnleggende viktig for at samfunnet vårt skal fungere. Det at vi kommer oss til jobb eller til skole, det at vi kan reise og interagere med hverandre, da. Enten det på fritida eller om det er i jobbsammenheng, det er jo avgjørende viktig for oss. Og hele systemet vårt knyttet varetransport, logistikk, der er jo transport og kommunikasjon nøkkelord. Så å få jobbe med dette, og få jobbe med det i en tid der det skjer så mye spennende teknologisk, det inspirerer meg. Mm. Ja, for som du er inne på, så det er jo, transport er jo en helt grunnleggende forutsetning for samfunnsutviklingen. Og det er jo ikke alltid det fokus som kommer tydeligst fram nå i disse tider, hvor vi snakker mye om klimautfordringer, det grønne skiftet og så videre. Da hører vi kanskje mest om utfordringer med transport og ikke så mye om verdien. Ja, du er inne på noe, fordi at det er et veldig fokus på både naturbruken, naturbelastninger ved kommunikasjon og klimabelastninger med kommunikasjon. Og samtidig tror jeg det at de fleste ser at det likevel er så grunnleggende for oss at vi må finne måter, vi kan ikke slutte å kommunisere med hverandre, vi må finne smartere måter å kommunisere med hverandre eller ha kommunikasjon, og vi må finne smartere måter å transportere
varer og folk myller plasser. Så vi må løse klimautfordringer utvilsomt, men vi kommer fortsatt til å trenge en effektiv transportsektor. Så det må vi klare. Mm. Det er jo særlig viktig for Norge som ligger langt unna mange viktige markeder. Men hva vil du si er den største samferdselsutfordringen i Norge i dag? Ja, vi har et bredt spekter av samferdselsutfordringer i Norge. For det første vil jeg si, vi er jo en nasjon som bruker veldig mye ressurser på samferdsel. Og det skal vi gjøre, det må vi gjøre, for sånn er landet vårt utformet. Men samtidig så ser vi det at vi har et stort behov for å bruke de ressursene mest mulig effektivt. Og den største utfordringen, hvis den skal se det overordnede bildet, er jo å sikre at de veivalgene vi gjør i samferdselpolitikken i dag, at de er de riktige med tanke på fremtiden sitt behov. For vi ser det at endringstakten er så stor. Ting endrer seg så fort. Og bare digitalisering av samfunnet gjør jo det at behovet for oss og enkeltpersoner i vår bruk av transportnettet endrer seg. Næringslivet endrer seg dramatisk som følge av det. Og folk sine reisebaner og altså måten vi tenker bruk av samferdsler på, endrer seg. Så hvordan da sikre at vi gjør de riktige valgene nå med tanke på fremtiden sitt behov, det er en stor utfordring for oss. Mm. Ja, det er jo ikke alltid like lett å forutse verdiene, eller men behovene fremover heller. Det har vi jo, pandemien vist oss veldig tydelig. Absolutt. Så det er klart at med litt langsiktige investeringer så er jo det en utfordring. Men vi er jo veldig, selvfølgelig veldig opptatt av teknologi, og du var jo litt inne på det med at endringstakten skjer fort. Men hvordan ser du teknologi som en muliggjører og et virkemiddel i samferdsel? Ja, på alle områder. På alle områder så blir teknologi viktig. Det blir viktigere enn sånn i det fysiske. Vi har til enhver tid veldig mye folk rundt om som bygger og planlegger store samferdselsprosjekt, både innenfor jernbane og innenfor vei, og for så vidt luftfart og kyst også. De vil jo ha nytte av en teknologisk utvikling hvis den skal bygge fremtidsrettet smarte løsninger. Men så vil vi jo ha et kjempepotensial i stordata også innenfor transportsektoren. For det at vi ser det at kan vi bruke denne stadig økende mengden av data som flyter inn om hvordan en bruker veiene, hvordan kan en bruke veiene mer effektivt, hvordan kan en styre jernbanen vår mer effektivt, kan vi utnytte laste i skipstrafikken som nå ikke blir utnyttet, så henter vi ut effektivitet i transportsystemet vårt. Så vi må samle mer data for å få mer kunnskap, og vi må systematisere de dataene, og vi må klare å bruke de som beslutningsstøtte for politiske valg. Og jeg synes dette synes jeg er veldig spennende, og jeg har jo jobbet i energisektoren noen år, og der så vi jo på nettopp det blant annet innenfor kraftnettet vårt. Mm. Fordi at det er ikke helt sammenlignbart heldigvis, men det er noen paralleller, og det er jo at du har en infrastruktur som ligger der, og skal du utnytte den infrastrukturen best mulig, så må du hele tiden kjøre riktig last på disse kraftlinjene. Ikke sant? Sånn at du ikke risikerer å overinvestere og ha infrastruktur som er ubrukt, eller underinvestere og få propper i systemet. Og da er jo parallellen til samferdselområdet litt det samme. Altså, hvordan bygger vi et transportsystem som utnytter infrastrukturen maksimalt, både på jernbane og på vei og på kyst og på luftfart? Og da er jo det litt de samme virkemidlene vi leter etter, ikke sant? Kan vi bruke stordata til å utnytte den kapasiteten enda bedre enn vi gjør i dag? Mm. Spennende. Det kunne vi ha snakket veldig lenge om. Hvordan kommer det her til uttrykk i NTP? Nei, både gjeldende NTP og tidligere NTP har jo også løftet fram både forskning og utvikling og teknologi. Og så er jo Nasjonal transportplan
veldig ofte preget av de store infrastrukturinvesteringene våre og vedlikeholdet av infrastrukturen, og det er en kjempeviktig del av NTP-en. Sånn at, men jeg tror at framtidige nasjonale transportplaner, så kommer digitalisering, bruk av ny teknologi, mye tyngre inn, fordi at både digitaliseringen og det vi snakket om helt i starten, nemlig klima, hvordan løser vi klimautfordringer, gjør jo at teknologien blir en helt sånn grunnleggende brikke i hele samferdselfeltet fremover. Mm. Du sa at NTP er jo mye preget av de store investeringsprosjektene. Og det er jo gjerne de tradisjonelle fysiske, en vei eller en rullebane eller en jernbanestrekning. Men hva med den digitale infrastrukturen? Kjempeviktig, og det ser vi jo. Og der har jo også nå Hurdalserklæringen, nye regjeringen, sagt at skal vi lykkes til digitaliseringen, så må alle ha høyhastighetsinternett. Det er på en måte en basis. Ikke sant? Folk må ha tilgang på strukturer og teknologi som gjør at de kan ta i bruk digitaliseringen. Men så vet vi jo det at skal vi utnytte den fullt ut, så må det mer avansert teknologi til. Og det må mer kapasitet til, særlig med tanke på å samle inn data og få disse dataene til å virke sammen. Få til større grad av automasjon inn i samferdselssystemet, og vi snakker jo etter hvert om, ja, inn i fremtiden om mer autonome fartøy, kjørtøy, og det vil jo kreve langt større fokus på den type infrastruktur. Så det er jo et kjempeviktig bit å bli viktigere. Ja, for det her med datadeling er jo et veldig viktig element som må på plass. Og så er det jo, i NTP så er det jo skrevet litt om samordning mellom etatene og Nye Veier, Bane NOR. Og det er også, det ligger også en investeringspakke knyttet til Entur sin utvikling av en datautvekslingsplattform. Hvor viktig er den type investering? Og liksom, hvor lett er det å få det inn i planene? Ja, dette handler jo ikke bare om investeringer heller. Det handler jo om at de ulike etatene snakker ihop. Og der er det noe utfordring, tror jeg, med den. Vi har jo hatt en fragmentering innenfor denne sektoren. Det har kommet flere aktører inn på banen. Ta eksempel, både på jernbane og vei, så har du fått mange nye selskap som har fått tildelt rolle innenfor systemet. Det kan hindre også dataflyt og effektiv dataflyt. Så det at alle disse aktørene klarer å kommunisere ihop og dele data, som du er inne på, det er jo kjempeviktig. Ta innenfor jernbane eksempelvis. Der må jo dataene flyte mellom disse aktørene hvis at den skal få brukt jernbanen vår optimalt. Og da må vi i hvert fall passe på at disse strukturene ikke er et hinder for det. Mm. Ja, for vi har jo ofte sagt det at i en sektor som blir stadig mer fraksjonert, så må vi jobbe enda tettere digitalt, sånn at det på en måte binder oss sammen der boksologien kanskje drar oss litt fra hverandre. Så det er liksom et bilde vi ofte bruker på det behovet. Ja, og det tror jeg er et veldig godt, det er et godt bilde. Det er helt riktig. Og det å finne, der er jo noen utfordringer også, sant? Knytt til datasikkerhet, personvern, alle disse tingene, men jeg er sikker på det klarer vi å finne løsninger på, sånn at vi får en mer effektiv dataflyt i fremtiden. Ja, fremtiden er stikkordet. La oss drodle litt på det. Er du glad i science fiction-filmer? Ja, jeg synes det er moro å se, da. Så det gjør jeg, ja. Mm, vi kunne lage en helt podcast bare på det.
spør du meg. Men det skal vi ikke gjøre. Men i science fiction-filmer så er det jo ofte noen ganske spenstige frampek til nye transportformer. Det er flygende biler, og det er dronetransport av både mennesker og gods, og det er mye selvkjøring, selv om noen fremtidsfilmer fremdeles har manuell styring av flygende biler. Det er jo litt spennende. Ja. men sånn som Hyperloop er jo også, om det er en hype eller om det er realistisk, det er det jo delte mening om. Men hva tror du, liksom, vil vi få en sånn mix av veldig mange nye transportformer, eller kommer vi til å fortsette med det gamle? La meg først si at denne her parallellen til science fiction er interessant, fordi at hvis du ser gamle science fiction-filmer, så ser du det at de treffer jo på noen ting. Altså, veldig ofte så treffer en på noe, men en treffer ikke på det store bildet. Sant? Altså, det vil være mye som er forskjellig fra hvordan en ser det for seg. Og det er jo litt utfordring også politisk. Da. Men ser vi langt fram i tid, så vil det være store endringer. Og den digitale revolusjonen som vi står oppe i nå, som skjer rundt oss på alle kanter, du skal ikke så mange tiår tilbake før det var helt urealistisk å se for seg. Vanskelig å se for seg. Og på samferdselssiden så er jo det på flere plan. Altså i hva grad tek den digitale kommunikasjonen over for den fysiske, ikke sant? Mm. Hvis, og vi har sett det litt under pandemien nå, vi kan løse utrolig mye på Teams, så vi før møttes for å løse. Hva gjør det med transportbehovet, det fysiske transportbehovet vårt på persontransportområdet? Mm. Og det er interessant, for vi skal jo vekte behovet til persontransport opp mot eksempelvis godstransport sine behov, som er mer langsiktig, mer stabile vil jeg tro da, og blir viktig for oss å forstå rett og slett av den grunn. Så har vi alt som skjer på luftrom, og det er jo, det har jo science fiction peket på veldig lenge, men det er klart det at får vi tatt i bruk luftrommet mer aktivt i fremtiden til transport av varer og for så vidt personer også, så klart så frigjør vi behov for kanskje dyrere infrastrukturbygging på land, og vi får en mer effektiv transport også, vil jeg tro. Og så er det jo et hav av diskusjoner, sant, knyttet sikkerhet og miljø og mye annet som ligger der i fremtiden, som vi ikke trenger å begynne på nå, men det er klart, luftrommet er ekstremt spennende også, også oppi det her. Og så er det det du er inne på, og autonomi da, eller altså, i hva grad er det vi som enkeltpersoner som styrer bilene i fremtiden, eller kommer vi oss frem på annen vis da? Ja, siden vi skal holde oss til science fiction, så kan man jo også diskutere i hvilken grad styrer vi oss selv i fremtiden. Ikke? Ja, og da er vi på en lang diskusjon. Det er vi. Ja. Du sier at det er langt frem i tid, men på et eller annet tidspunkt så må man jo starte og gjør den endringen. Altså, når skal vi begynne? Når skal vi ta kostnader? Vi er så smått begynt, tenker jeg. Altså, det skjer en god del på utvikling innenfor droner. Altså, hvis vi holder oss til luftfarten da, et lite øyeblikk, så klart det at de mulighetene en nå ser med droner, de er jo langt større enn det som en forestilte seg for bare noen år siden. Og kan vi få til effektiv bruk av droner, så vil det være en stor endring for transportsektoren da, som eksempel. Og vi ser noe av det kommer som følge av grønt skifte, overgangen til renere energibærere, elektriske fly. Altså hvis vi skal elektrifisere luftfarten, så vil vi jo da måtte ha mindre farkoster. Det vil kanskje skape behov for flere landingsbaner. Altså, du vil kanskje ha en annen flyplassstruktur som konsekvens av en sånn utvikling. Så vi er i gang, men så i god sånn science fiction-ånd, så bør man jo ikke sette alle pengene på en utvikling som man tror ligger der fremme. For det er jo ikke sikkert det er den retningen verden går i. Ikke sant? Så vi må bygge opp under
kunnskap, altså hente inn kunnskap, få størst mulig forståelse av hva som ligger der fremme, og så lytte vi teste og prøve oss frem. For vi må være med, vi skal også være med å skape denne fremtiden som ligger der fremme, og ikke bare tilpasse oss til den. Ja, for det er også litt sånn, når du først har bygd infrastrukturen, så må man jo utnytte den maksimalt. Helt klart. Ja. Men industrialisering, vi må ha to ord om det. For det som du sier, vi må prøve oss fram, og vi må sikkert gå noen små steg i gangen. Men Norge har jo en unik posisjon innenfor flere teknologier. Blant annet på maritimt, så er vi jo veldig langt fremme i verdensmålestokk. Og vi var tidlig ute med selvkjørende biler og testing av det. Men hvordan kommer vi oss fra piloter og til industrialisering? Altså, hvordan klarer vi å gjøre noe skalert næringsliv basert på piloter og uttesting? Ja, dette er et veldig godt spørsmål og et veldig viktig spørsmål. For vi kan gjøre flere ting, og skal gjøre flere ting for å oppnå dette. Noe av det mulighetsrommet som blir testet ut litt nå er jo å se på hvordan kan en da gjøre piloter eller kontrakter utforme det sånn at de som er anbydere kan legge ny teknologi eller innovasjon inn i prosjekter, ikke sant? Og det er jo et rom jeg mener vi må utforske. Hvordan sikrer vi når vi skal bygge stor ny infrastruktur, at de som skal bygge den får komme opp med sine ideer på hvordan kan dette bli enda bedre, ikke sant? Eller hvordan kan det løses på en litt annen måte. At det rommet må være der, for der har du allerede store kommersielle aktører som er på markedet, som kanskje da kan utvikle ny teknologi som de kan bruke både her til lands og andre plasser. Så det er jo et viktig grep, og så er det viktig at vi som styresmakt også stiller krav inn i anbodet, hvis vi vil i en retning, sånn som vi eksempelvis har gjort på klima, der vi har sagt nullutslippsferge og lignende, så driver en jo også fram teknologi i konkurranse mellom anbyderne. Og så har vi gode kunnskapsmiljø også innenfor det offentlige i etatene våre. Og der lytter vi også klare å stimulere til at de miljøene får utfolde seg, og at vi utvikler ny kunnskap også i etatene våre, sånn at vi er på høgda og fra kjøpers side da. Er vi flinke nok til å utnytte muligheten som ligger det å samordne samferdselspolitikk og næringspolitikk, industripolitikk? Nei, ikke per nå. Og det må vi bli flinkere til. Og da lytter vi samarbeidet tettere, utveksle mer kunnskap, og som jeg sier, stille spørsmålet, kan vi bruke noen av disse store grepene? Vi bruker jo store midler på transportsektoren i landet vårt, og kan vi bruke noen av dem på en slik måte at, og helst flest mulig, at det driver frem en stadig teknologisk utvikling da, for å finne smartere løsninger. Kanskje er det andre måter å bygge på, og kanskje er det andre materialer vi kan bruke. Og dette er viktig fordi at når den som da bestiller et prosjekt, hvis den blir for detaljert, så legger også det en demper på den kreativiteten den som skal utføre arbeidet kan komme inn i prosjektet med. Men kan en ha et samarbeid på kontraktene i større grad og teste ut den type måter å jobbe på, så kan det fremme innovasjon. Ja. Nå har du vært innom kunnskap og innovasjon flere ganger, og jeg tror fremdeles at vi har et potensial her vi ikke har fått tatt ut. Men som direktør for forskning og innovasjon, så er jeg jo naturlig nok veldig, veldig opptatt av kunnskap og forskning. Kan du si noen ord om hva du tenker rundt forskningsbehovet i sektoren? Ja, jeg tror kanskje ikke på noe tidspunkt i historien så har en konkludert med at vi har nok kunnskap. Så vi vil alltid trenge mer kunnskap, og innenfor vårt område så trenger vi kunnskap på
på nesten alle tenkelige felt, ikke sant? Helt ifra liksom det kulturelle nærest, sant? Hvordan tenker vi kring bruk av transportsystemet som enkeltmenneske, som vi var inne på i starten, kring digitalisering, hvordan vi rigger hverdagen vår, og til den andre siden så går på det store utnytte, altså behovet på marked, næringsliv, gods. Så vi trenger kunnskap på nesten alle mulige områder, og det skjer mye god kunnskapsutvikling også. Og det jeg tror er viktig, som sagt, er dette samspillet mellom en offentlig sektor, som har mange som jobber med transport og har kunnskap om transport. Universiteter og forskningsinstitutter våre, akademia, som både har personer som har driv og engasjement for dette, men som også framskaffer på oppdrag ny kunnskap. Og så må vi ha næringslivet tungt inn, fordi at de utvikler denne kunnskapen i praksis gjennom prosjektene sine. Så jeg tror det blir et kjempeviktig område også fremover. Skal du ikke lage det her til en posisjoneringsdebatt, men hvis det skal komme et godt ønske, så er det det å få økt forskningsandelen av budsjettet i samferdsel. Der er samferdsel en av de områdene hvor vi faktisk har minst forskning per budsjettkrone. Nei, men da får vi notere det på blokka, og så ta det med videre i arbeidet, som vi sier. Ja, takk. Men du, nå har vi snakket en halvtimmes tid, og tida renner ut. Så da må vi gå litt inn for landing. Og da har jeg lyst til å runde av der vi startet. Vi har en ny transport- og kommunikasjonskomitee. Du er ny i rollen. Hva er det viktigste komiteen bør ta tak i nå? Og hva vil ønske du at vi skal sette her når du en gang går ut av komiteen og tenker at det fikk Erling til? Ja, det er et stort spørsmål. Jeg tror det viktigste, så komiteleierrollen handler jo nettopp om å få til et godt arbeid i komiteen. Og det som er viktig nå i starten for oss, det er jo å hente inn kunnskap og erfaring fra det feltet som vi skal jobbe med fremover, sånn at vi tar gode avgjørelser. Og så tror jeg også dette her som jeg trakk opp som store utfordringer, og som er fryktelig vanskelig, men det er jo at vi som komité evner å løfte blikket, for det er mye detaljer også innenfor vårt område, og kjempeviktige områder som rassikring, vi skal ha, som vi var inne på, bredbandsutbygging, vi skal ha en satsing på kyst og farleie som gjør godstransport langs kysten effektiv, alle disse tingene, men vi må også klare å løfte oss fra det, og så må vi prøve å se inn i fremtiden og samstille de prioriteringene vi gjør nå da, i størst mulig grad med det som er behovet der fremme og hvordan fremtiden ser ut. Og det vil vi aldri vite 100%, men nettopp da trenger vi jo kunnskapen da, sånn at vi treffer tettest mulig på blinken. Det er ingen liten oppgave. Absolutt ikke, men spennende. Ja, det vil jeg jo påstå. Det må jo være en av de mest spennende oppgavene som er på Stortinget i dag. Ja, det spør du meg, så er jeg jo enig i det. Ja, da kan jeg ikke gjøre noe annet enn å ønske deg og komiteen masse lykke til, og så håper jeg vi har god og tett dialog i løpet av de årene som kommer, og tusen takk for at du kom hit og delte tankene med oss. Takk skal du ha. Straightforward.